Heisan, heisan. Før du ser denne videoen, så vil jeg bare si et par ting. Nummer 1, det er ikke noe buse eller noe. Det er bare veldig, veldig tørr inni nesa og på leppene, så hele fjeset mitt er fucka. Du driter på bare å bevege på leppene. Nummer 2, kvaliteten og litt sånn kan variere, for jeg har fått ny, heftig PC, og jeg prøver å finne ut av ting. Og så er det gullsnuten på lørdag, og meetupet skal være utenfor NRK klokka 7:30, tror jeg. Så kom og møt meg, det hadde vært gøy hvis så mange som mulig kunne komme. Siste ting jeg skal si, følg meg på Snapchat, Instagram. Nytt videoen jeg brukte dritlang tid på den. Turd cocks, bird clocks, cum socks and gay crocks, murd rocks. For en nydelig dag å være norsk YouTuber. Akkurat fått 86.000 abonnenter og kanalen. Bare kan man bare fortsette å vokse liksom? Det kan vel ikke gå like bra med alle andre, sånn som det gjør med meg. Skal vi ta en liten titt på hvordan det går med mine YouTube-venner? Hvordan går det med han der Herman Dala? Snart 100.000 da. Det går bra, det går ganske greit. Hvordan går det med... Ja, ikke så mange venner. La oss se hvordan går det med Randulle. Wow! Hæ? 92.000 abonnenter. 2 millioner visninger de siste måneden. Randulle! Jeg trodde vi var venner. Og så bare får du nesten 7.000 mer abonnenter enn meg. Hva var det som skjedde på det punktet her? Jeg pleide av... Hei, Markus. Hei, du, hvordan i helvete har du fått 93.000 abonnenter? Nei, Fortnite. Vent, hva sa du? Fortnite? Fortnite, ja. Det er sånn spill, vet du. Sånn typisk spill. Fortnite Battle Royale. Will I survive? With you. Oi! Oi! Noen kommer til å ploppe meg i skallen min. Kling til denne knappen! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. What's your guys' opinion on abortion? Fortnite Battle Royale. Will I survive? Will you. Yo folkens, og hjertelig velkommen til en splitter ny Fortnite-video. Og før denne videoen starter, så kan du gjøre meg en tjeneste og... BAM! Smelt i den like-knappen! Klink til! Stolt! Nei, ikke da. Men hva? Bare klinke det til, vel å merke. Jeg er Randulle, hører du ikke det på stemmen min? Ok, da bare setter vi i gang. Ok, vi setter ikke i gang igjen da. Det visste jeg. Jeg stikker til Flush Factory. Det er det mest strategisk. Jeg har ikke peiling. Oi, det er en annen enn her. Nå skal vi klinke til i trynet hans, for å si det sånn. Oi, det er en kiste der! Nei, det gikk jo ikke. Ja, men oi, det gikk jo ikke. Oi! Fortnite Battle Da ser det som ikke det er noen folk her. Jeg husker ikke hvordan Randulle snakker lenger. Der er det, kommer noen. Vent da. Oi! Oi! Ja! Klink til denne knappen! Klink til meg, du eller pappa. Faen det! Jeg kommer til å dø i trynet da. Dette her er kjempespennende, folkens. Klarer jeg det? Husk å BAM! Smelt i den like-knappen, for da... Jeg kommer til å dø. Fader, jeg som fikk en kill og greier. Ok, greit. Ja vel. Bygge base, bygge base. Stormen kommer. Bygge base, bygge base. Men ellers så kommer vi til å dø. Og så må jeg tilbake til den dritten! Nå kommer jeg til å dø. Noen kommer til å ploppe meg i skallen min. Fortnite Battle Royale. Der er noen folk, de bygger og sånn. Oi, der er det noen. Oi, jeg traff han! Oi! Oi. Jeg hørte noen. Hæ? Hvor da? Hvor er du? Oi. Herregud. Oi, jeg vet ikke om det er bra, men det så bra ut, for det var lilla. Hei! Kan du dø? Han har ikke noen våpen! Men han har jo skin, han suger til å være en person med skin. Oi! Og nå er jeg fullt cheat i tillegg. Herregud, det går bare en vei der. Rett til topps. Jeg tror det har vært noe der. What? Det er rart. Det er klinkende rart, spør meg. Jeg har ikke peiling på hva jeg driver med, jeg bare skyter. Oi, shit, jeg kommer til å dø i trinnet. Nei, jeg kommer til å dø! Jeg kommer aldri til å få opp Extreme Roll. Da kan jeg ikke ha de 5-0.
Bang! Jeg bomma der også, vet du. Faen, jeg suger. Bang! Ah, klink meg, pappa Tulle. Og jeg vil ha det, vil du merke. Wow! Og minigun! Og minigun! Og minigun! Vi vil få en ganske decent samling med våpen, vil jeg påstå, vel og merke. Jeg synes randulleparadien min begynner å bli dårligere og dårligere. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg har aldri kommet så langt før. Der er noen! Det husker jeg ikke gjort. Vi kjører slalom, helt til sola går. Ah! Fader! Gutta! Ah! Sug meg på tærne. Der, nå ble jeg ikke demonetist. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke vinner. Skjønner liksom ikke hva de har som jeg ikke har. Skins. Jeg trenger skin! Hvis jeg dør nå, noe jeg ikke kommer til å gjøre siden jeg har skin. Ha, taper som ikke har drittskin. Gå og dø da. Du er verdiløs. Å, det er du også forresten. Jævla, ok, du... Du er innenfor. Skal vi drar til Tilted Towers? Jeg føler meg litt sånn... Jeg føler det går bra! Oi! Jeg traff han! Oi! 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 Dritt. Herregud, du har mange skin! Hva er galt med deg? Er du fattig, eller? Er du fattig? Kvinner, ass. Ja! What? Det er skinnet, jeg lover, det er skinnet! Jeg prøver squad, jo flere jo bedre. Hello, everyone. Er det noen som kan høre meg, eller hva gidder ikke? Hello. Can you guys hear me? Hva, de svarer ikke, hvorfor hater de meg? Hello. Hello. You could hear me all this time? We can indeed, my friend. Great, I am from Norway. I'm not gonna lie, this is my first time playing Fortnite. Ingen som svarer! What's your guys' opinion on abortion? Our opinion on what? Abortion. Like, ripping the baby out of a vagina. Is it okay if I leave for a couple of minutes? It will just take 2 minutes. Oi! Faen, de driver meg! What is happening? Don't do that! Don't be like that, that's not nice. Okay, so what is the plan? Just follow... Over. Okay, yeah. Oh no! I'm hurt! User... Can you help? User... Okay. Teamet mitt bare backstabba meg?! Hold kjeft med fint! Men faen! Tørnis, penis og penis! Jeg spiller! Natta. Du? Ja. Må legge deg. Ja. Du skal opp tidlig. Ja. Vil du kappe meg? Ja. Natta. Må ta. Kan vi kaprisane? Oi, f***en. Helvete. Oi. Jeg kommer aldri til å få victory roll. Ja, hallo. Hei, Randulle. Jeg spiller Fortnite da, ikke sant? Jeg klarer ikke å få sånn victory, ja. Som vinner, liksom? Jeg klarer ikke det. Kunne du spille duo med meg, liksom? For jeg kan jo ikke ha det i thumbnailen uten at jeg faktisk får det. Nei, det ser jeg. Du, jeg skal tjene på det her, jeg håper. Hva tenkte du, liksom? Nudes. Ok, da. Deilig, da snipser du over de, og så... Hvis vi ser en del 2 med meg og Randulle, så husk å ØØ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 Ø